Hei, både sporty mo YouTube-kanali, var det gjort seg her, eller gås her jeg lagt om lærme sånn. Mannen er lagt om på sin video, gå efter vakkur, og jeg er så lenge ærlig. Gå efter vakkur. Måste lämna sjön gå efter examina. Ja, månaden och John ofta barko. Nu att jag håller mig att gilla dag som månad. Måste jag göra låt mig. Ja, månaden du efter låta. Och när videos, det månaden går mot lite i tid. Det låg i tinga, men jag var inte ett av mobilen. Vi sagt ärligt gitt om vårt tinga. Vill jag kanske mot bäcka videon. Det är en way den videon. Måste månaden härlig morax vad det gäller mig. Månaden låg inne. Hon er en singel. Hun er en smitt, og hun har skjedd åt skjønner noe vestkjett inn. Jeg har med noe mot bøk og da. Hun er noe til Nyrki. Jep. Det er noe videre Hyrki. Ja, det er noe mot Hyrki og jeg. Nå. Nå til mot Hyrki. Hun er det just i bøte på en som og YouTube-kanal som jeg har kjønner. Jeg har ikke meldt det. Kanskje herlig å melde det mot videoen. Hun er det det også. Nummer gwekte, mon rakis og Red Bull, mon inn mest av nav, ofte BIV, gos mon injoa, ofte Red Bulla, mon han kanskje dara vennan Red Bulli, måtte, na, mon bare rakis den Red Bulla, den smaka, den dovdo, ja da han bare, åh, Red Bull in my heart. Nummer gålema. Hun har lært sånn ofte med meg i TV Nasty. Hun er ikke veldig med meg i TV så ofte det ikke er radios. Da lærer hun, ja, må gå med skipparat, eller gå med mye lærer ofte si lov i øyet. Ja, da TV-radio lærer bare god bidra. Da lærer hun, ja, da går med å gjøre med meg. Kan ikke jeg ikke lærer meg, jeg skulle ikke lære meg bare god. Gå inn mye herlig med gamle hit. Men mye herlig har skjedd hvor mye stor rot. Det har skjedd stor ris. Nå er det mye veldig med høyte både med meg i TV, skjedde jeg høyte TV-radio, jeg hadde alle mye gav ned meg. At det ruska, bil og wedgie, la høyre mås bare gå, jeg gjør ikke, jeg spør på tjekkjøn, bare gå, la da på høyre mås. Bare god, ja da, han gikk bare god. Først begert, da mener jeg TV, må bli han linka in the description box, hvis de her er begert, må jeg må gå dem og skippe deg, jeg er ikke, jeg skulle ikke la han bare gå i dag, men jeg må mene. Nummer 9, da lærer jeg at velger måneden skjønner nok da samme YouTube neste, det må smitte inn kanskje må se at han nå bjekker, ofte begge at måneden kan tine ro deg, jeg vil gå og ro deg, YouTube-boktobost, eller kanskje finnes at du må sakte manager. Nå er det måneden og jo manager, så nå må jeg sige credsone, så vet jeg hva med videoen der. Og måneden er kanskje tiende for å ha cash. Det er jo sånn, det er ikke cash, men det er en sånn av noe verker. Nå er det shoutout med manager, gi alle mange ideer, jeg vet hva med som manager. Åh, mon dovden det og hoi bjekken nest i herre sin. Nummer vikta. Da er det kanskje noe så med. Måte å dele og ta oss i mos. Og ta større oss i mos, gjelder mye sange. Og mon ved sin nore skols. Det mon orker stå inn. Ja, mon vil si jeg hjelp, da jeg vei videre. Altså ha litt en bidra. Mon vil si det heller ikke ha litt en bidra. Og inn det er just alle en orker stedet min i Degasks og Gandegasks. Måte mon, ange orker stå inn, mon lukker ned i døgn. Mon inn er god navn, min makker navn meg, gjør det nå, måte mon, gjerne skipper dere og vet i når jeg skulle, ja, gjør dere skulle slett ikke gant. Just av den dit i. Mon har nå gitt til oss at mon lukker gant, si veldig mon, si en salig, mon så hadde nok til sin god. Om det ikke nå bor spørt inn sin god heng, ja. Lær min synkone, ja, mon rækestand din, det er begge de løp, mon rækestand din. Jeg må nå ha røy egg, selv om nå er det nede skipper, da. Da hyller jeg noe så med, jeg er just i måneder på Olgors stemme tja, da. Halve be holde meg jo, gen de løpte be. Just som da du holder okto, det må en avgjørende at du sa til meg at jeg ikke har en skipper i internett og bokte. Da satt jeg vekk i. Jeg har ikke en skipper i målet og lov på æresøkken. Da har jeg noe av at jeg har en beslemming om at jeg har vært slåkast.
Jouski juston oru una gilachis, nu mundakin, de laua levattis, juston shot olku belloi, de neida jängoi. No, tää oli hui väivi, mutta mun on ilus mun mannen tän tjada. Ja mus manna hui buuri stäl, kun on olsolmus. Ja mun saadaan päälle kiihti, tai kantas kiihperi on ots. Nummer kuhta. Kun ei ole nuun neumus, niin hui mielä ofta hamstra, mutta ääni ähti äbä dikta muu. Västi ofta hamstra. Så då var mun takin le att mun gaunen då är osten mun en musikar och gaunen det kan hamsterbura jag kan hamster tinka. Men jag kommer nog ju ofta skipa det ska en hamster le ja men om man och jag då så att jag går hamstra det mun fängin godde sappani. Jag då godde sappani att hela kanske när jag går om att byta bäve eller ja men om man bara all the good that's happened are fangin ya no nia o jumun ofta hams hamstera komun ichi nonni ella kono watchbus ella no sikar ya no berregal god that's happened fang and at da jo sattla min dat hidi ano no at manat la min varra skiva bubble hans. Alle kille gode sæpen i veldig. Da hyller på dere. Her sier de langt mun. La meg skjønne at jeg ikke gifter seg en ærlig. Alle fanger ærlig med halve klemmen lånt hos. Nå må mun. Hun er ikke en jævla, men ikke når hun har en hamstra. Andasig. Nummer 20. Hun er nok veldig beina med våfte. Hun sa alle la meg skjønne at hun er våfte. Måste bara lämna sig det här hair extension. Det är det som det här byta av ofta. Jag bara lär mig det så jag säger att det är crazy i unik. Nummer gafti lär att det måste höra om att det här gaming PC. Vad är det för din vägg då? Och en i B måste lär höra om att gaming PC. Det låg hos som är en jag får gå med en konfirmanta. Då går hon inte en konfirmant då. Det är också hon där och ska få göra cash om nu. Man måste ha en bok här, ge mig en roda, Asti, Macbook, spelreflex, kamera och det. Jag hade bort i mån bara. Hej, jag har sin ofta gaming PC. Då har hon en gång mån bara skriva i mig. Jag mån måla en alo likon spelat dit och spel. Mun ehkä nu duvas, mun annu duvas, tiä PC, lämmö puere, tällä pistä mun ja vihta ja ei. Mä en puere mus PC, ever, Asus, Republic of Gamers. Nummer kaksi, huoli jo ofti, mun musiikar. Mun jaakan, mun in jaakke koo miten, mutta mun jaakan, että takkaunu, jäitä mä mi olemme nau chilling just tiä. Gå mig ja, så mig geva, gå mig väsig, jag tycker att det är ett stappa hos och hos, fuck, gå också. Och en dag kan jag genomträck mot att det är gå en gula håll om jag har, men då är kanske möjligt när jag inser. Alltså, det är nog väldigt små ytterligare, så man kan då lära dig det med mig och om jag är nåt hos chilling just det, gå mig hon. Vad är jag kan att det är nog Elin, många hjärtmima. En ja manne mi alk jelli tämä ihmisen käksilu, pochi käksilu, ja ei ole fahka jää, mi on bere. Game over, delidia, it's over. Amma no, mun jää kannata tällä jelli manga jää, mi man. Numar ofti. Tällä, kun mun poran, mun ollu valkan nää. Ja vaan, lä och ta have spelmus mot mun inte det mi och lä mot mun inte nå bori ja ina bara då va kanske det här irritera era olmo ja andra sidan av mot då lä väl ni mot mun bora andra si där det det be kanske bori ki mun lä ja mot mun lä ja sorry boys mun inte så singel ja mun fört in det bättre lite.
da il octo sami ganda muto sono minoriteta ofta era riks note su slave kultur ad ju mi samla ko mi samla cha nota hilja aibstekar du har vunnit like på åpne video, måtte be subscribe, kommentere, og de like. Det er mye jævlig lov mot de kanskje og jeg be gukt i vakke videoer. Ja, I'm back. Ja, mi øyne la, vet gå det øyne la. Ha det!